Hei, i denne filmen skal jeg vise deg hvordan du laster ned Explain Everything. Det er mange veier som fører til Rom, jeg skal vise et par versjoner. Det ene er at du går til explaineverything.com/download. Da kommer du til denne siden, og her kan du laste ned til forskjellige typer plattformer. Det jeg skal vise i denne filmen her er hvordan du laster ned for Windows. Og da går du Get it from Microsoft på en side som ser ut noe i nærheten av det her. Da kommer du inn i App Store. Her må jeg velge at jeg skal være nordmann. Trykker det, og da kan jeg trykke her på Skaff deg Explain Everything. Vit også, du kan gå rett til Microsoft Store, og så kan du søke etter Explain Everything. Og så gå trykke der, og da kommer du til akkurat samme stedet, og da kan du trykke Skaff deg. Siste jeg skal vise deg, det at du går ned på Windows-ikonet nede i venstre hjørne på Windows 10, for dette funker bare for Windows 10. Og så går du til der det står Microsoft Store. Så trykker du på Microsoft Store, og når du kommer inn der, så ser det sannsynligvis annerledes ut enn hva det ser ut hos meg nå. Men så går du på søk, som du finner oppe i høyre hjørne, og så skriver du inn programmet du skal ha, som i dette tilfellet er Explain Everything App. På denne måten, og da er vi på dette valget her borte som heter få. Jeg trykker da på få. Får du spørsmål om å logge på, så sier du bare nei takk eller avbryt. Så går det litt tid, og så er produktet på plass. Nå har den lastet ned Explain Everything her nå, så da kan jeg trykke på start. Og da starter Explain Everything, og vil du gi tilgang til kamera, og det sier jeg ja på. Og det sier også ja på spørsmål om å få tilgang til mikrofon til programvaren. Da kommer man opp til en guide man kan trykke seg neste gjennom, som man gjerne kan følge med på, og så trykker man på close når man er ferdig. Og da er vi kommet fram inne i app-versjonen av Explain Everything. Vær klar over at det du nå har fått nå er en prøveversjon, og den virker et par dager før du må kjøpe den eller putte inn en lisenskode. Er du så heldig og er student hos meg på Høgskolen i Østfold, så kan du gå inn på i Canvas, så går du inn på moduler, og så velger du en av de første, nemlig den som heter programvare, så går du inn på programvare, og så blar du deg nedover på denne siden til du kommer fram til Explain Everything, og der vil du se lisenskoden til denne programvaren. La oss gå tilbake og se hvor du putter inn denne koden igjen. Så går du ned i venstre hjørne, trykker på denne nøkkelen, og så går du inn her, og så limer du inn koden. Etter du har trykket Go, så kommer du da hit. Der blir du spurt om du vil registrere deg og få en konto. Det kan du godt gjøre, men det er ikke nødvendig. I denne opplæringsvideoen så trykker jeg Skip. For dere som er studenter hos meg, så ser dere da at dere kommer i en gruppe tilhørende mitt kurs. Trykker på Skip. Og da kommer vi hit til et nytt vindu. Da prøver den seg nok en gang på at du skal opprette en bruker, og det er helt greit å opprette en bruker, altså, men det skal ikke være nødvendig å opprette en bruker. Og da er vi inne, og da kan du trykke her oppe til venstre, og trykke på plussen, og du er klar for å lage din første Explain Everything.